Nei, nei, alt er bra nå. Ja. Nei, det blir ikke sent. Nei, nei, nei. Jeg kommer tidlig hjem. Ja, det er noe sånn fotballgreier her i morgen, så... Ja, vi ses. Tenker du støv av bildet mitt? Nei, nei, det bare, liksom. Hva synes du da? Det er fint. Ja, nei, det er fint det. Det er lokale. Det er fint, ja. Ja. Jeg mente lokale, altså. Ja, nei, det er jo fantastisk. Ja, tusen takk. Tusen takk for at vi fikk låne det, liksom. Det går bra, men bare ikke øre noe, fordi pappa er jo klubbe, og de er veldig strenge og sånn, så... De har ikke hatt noen fest der før, og jeg tror ikke helt at de vet hva de ser til. Så, ikke gjør det. Utlemmer deg da. I'm getting tired of your bullshit. I'm tired of your voice. I'm getting tired of the way you leave me hanging with no choice. If you would ask me long ago. Og så tenkte jeg at fletter hadde passet så bra. Men jeg er ikke sikker på om jeg har sånn to fletter, eller om jeg har en flette, eller... Ja, sånn på siden, liksom. Sånn her, liksom. Mm. Ja. Så gikk vi grunn til å synge bursdagssangen. Bursdagssang! For meg, da synger jeg. 1, 2, 3. Gratulerer! Du, det er bare sånn liten ting for oss. Oh shit, tusen takk! Har du lyttet til deg? Ja. Ja, tusen takk. Så kunne vi invitert noen flere. Du vet liksom sånn Tobias og dem og... Det er så gøy når vi er på fest. Altså, vi må ikke, det er din bursdag. Men... Ja... Jeg vet liksom ikke helt. Det hadde liksom vært greit, men... Men vi må ikke, altså. Vi kan bare være jenter. Nei. Bare inviter. Det går bra. Ja. Det blir bra. Det blir bra. Shit, de kommer! Hallo, skål! Yay! Wow! Nå føler jeg meg syk, nå er jeg drunk, nå skal jeg gå og legge på det. Det er papir, hva faen?
Er det vanen, eller? Nei, det er ikke vanen. Trenger du hjelp til å sende ut noen folk eller noe sånt? Nei. Nei vel. Har de alt? Hæ? Ja, kanskje det er lov. Du synes det er varmt her. Hvem er det du tror du snakker til? Kanskje vi skal kjøpe deg litt ned. Hva er det du tror du gjør? Hva faen? Går det bra? Nei, vet du hva? Dette gidder vi ikke. Vi går til en annen sted. Er det fortsatt fin der, eller? Veldig. Unnskyld. Gi meg den.